Live sitter ved et bord i barnehagen og leker med andre barn med leire. Live går i Jaringa barnehage i Bærum. Lek kan bli krevende når både språklyder og stamming står i veien for kommunikasjon. Hver for seg kan dette være utfordrende nok, men i kombinasjon oppstår nye utfordringer. Ergoterapeut Caroline Holte Åkre. Veldig i nærheten av henne. Jeg har jo vært den som har vært nærmest henne siden hun har vært veldig liten. Og egentlig fungert litt som en tolk. Skjønner hun veldig godt. Og er litt sånn som en brobygger med det sosiale med de andre barna. Og få leken og alt som er rundt til å ikke stoppe opp da. For det er jo litt vanskelig med tanke på at de andre barna ikke skjønner så godt, eller at det er utfordringer med den stemmingen, og ikke har helt tid til å høre etter. Live sitter med de andre barna og prøver å si noe. Dette var jo pappa. Dette var to pappa. Skal det være to pappa? Ja. Ja. Vi har jo egentlig jobbet ganske i små grupper. Og gjerne en og en, kun jeg og hun, der vi har følt det opplegget som jeg har fått både fra logoped og fra spesialpedagog og fra Statped. Og prøvde å variere de øktene litt for at det ikke skal gå i det samme hele tiden. Og ha egentlig hovedfokus på at dette her, det skal være gøy og at det skal være i leik. Live sitter sammen med Caroline og driver språktrening med kort. Den er jo jobba. Barnehagestyrer Mari Jensen. Det viktige er å stole på magefølelsen din, at du går videre med den magefølelsen du får, og at man søker hjelp, at man ikke venter og tenker at dette skal gå over, men få inn profesjonelle som kan dette her, som heller kan de si at det går over, eller at man må få hjelp utenifra. Så det er det å søke tidlig nok, og stole på den magefølelsen man først har fått når man tror at her er det et eller annet som skurrer. Det sentrale har vært å ha en ansatt som har vært på henne hele veien, og en samme person hele veien, som har lært å kjenne livet på en veldig god måte, som kan tolke signalene hennes, og som har jobbet så tett med foreldrene hennes under hele veien også. Og det at hun er motivert for å jobbe med disse oppgavene vi får fra logopeder og statped og PPT. PP-rådgiver Mette Henden. Det har jo fra starten vært et bredere fokus, og så har det jo, hvor vi så en forsinkelse på flere områder, og så ser vi jo etter hvert nå at det er språket som henger igjen. Der jobbes det jo veldig spesifikt med selve språket, men også med lek og sosialt samspill, som jeg tenker også er veldig viktig. Kanskje særlig i forhold til stammingen, så er det jo det at man blir hengende igjen. At de andre barna har løpt videre, og leken gikk videre. Live står med ergoterapeut Caroline og prøver å stille et spørsmål. Hjelpen. Det gir tid om Rådgiver i Statped, Caroline Hoff. Ja, det som kan være viktig når det er en kompleks sak, sånn som det her, det er at man ikke glemmer noen av vanskeområdene. Man kan fint ha fokus på begge deler, ikke sant? For stammingen er der, språklydsvanskene er der, og det ville være dumt, i hvert fall i den saken her, å velge bort noe av det. For jenta har nytte av at begge sidene jobbes mot. Og man får ikke gjort så mye galt så lenge man overvåker underveis og følger med, tar evaluering i forkant og etterkant og ser hvordan utviklingen blir. Statpeds rolle i den saken her har først og fremst vært å være en drøftingspart. Og det at vi har bekreftet alt det som gode som de har gjort, for de har satt i gang mye. Og kanskje hjelpe å sortere litt i tiltakene underveis, og velge litt når vi kunne sette i gang hva. God morgen til alle som sitter. Live sitter med alle barna i ring der de synger. Det med at vi har vært et lag har vært veldig viktig. Vi står jo som liksom bar på barnehage med kanskje ikke så mye erfaring med ulike språkvansker.
Så det at vi har hatt god støtte I et stort lag rundt oss har vært ekstremt viktig for oss for at vi skal kunne gjennomføre ting på en god måte også. Så jeg tenker at den laginnsatsen vi har hatt her har vært helt fantastisk. Og det at man vet at man har noe man kan ringe til. Nå står vi fast, nå kommer vi ikke videre, nå trenger vi noe nytt. Tar vi en telefon til PPT, vi tar en telefon til Spesped eller nå Statped og sier at nå får vi ikke til mer, hva gjør vi? Når det gjelder skolestart så jobber vi jo mye med den interne overføringen og den starter vi jo tidlig. Og vi drøfter mye hva det som har fungert godt I barnehagen og hva det som vi bør fortsette med på skolen også. Jeg tenker jo at livet sine utfordringer blir jo ikke borte. Så det jo viktig at hun fortsetter å ha støtte på det. Men jeg tenker jo også at all det pågangsmåte hun har vil jo være en veldig viktig faktor. Og som jeg tenker at det veldig viktig, som gjør at det kommer til å gå fint. Det viktig når hun står der første skoledag at skolen klar til å ta imot henne. At de klar over utfordringen hennes, både språklydsvanskene og stammingen. Og at de vet hvordan de kan tilrettelegge som fra dag 1. Og at de har trivsel, det sosiale I fokus fra starten. Og at det åpenhet til vanskene.